Dagens sak handler om gourmet-hovedstaden Lyon. Så hvorfor er vi i min hjemby Skudeneshavn og vært hos den lokale slakteren og kjøpt pølser? Jo, det skal vi komme tilbake til på slutten av saken. Men først tar vi turen til Lyon. Det lir mot kveld her i Lyon, og byens restauranter fylles opp av turister og lokale som nyter den fantastiske maten de lager her. Byen bugner av Michelin-stjerner og andre fantastiske spisesteder. Men hvorfor er akkurat Lyon blitt gourmet-hovedstaden? Svaret, det renner rett under oss her. Elver har alltid vært knutepunkter, og sånn er det også her i Lyon. Her møtes elvene Rhône og Saône. Og opp langs disse elvene kom alle sammen med råvarene sine for å selge det på markedet. Og heldigvis for Lyon var tilfanget av eksepsjonelle råvarer enormt. Lyon var allerede på 1600-tallet kjent for sin gastronomi, og har siden da opparbeidet seg et rykte som gourmetkjøkkenets vugge. Rikheten i råvarene ga kokkene alle muligheter til å utfolde seg, noe de gjorde til monn. Ordet gastronomi ble brukt første gang i 1801 av dikteren Joseph Barchot i en bok han passende nok kalte Gastronomi. Og han definerer det som Gastronomy is the knowledge and understanding of all that relates to man as he eats. Its purpose is to ensure the conservation of men using the best food possible. Gastronomi eller gourmet blir ofte sett på som snobberi og jålete anretninger i små porsjoner. Men det er alt for enkelt å avfeie det som bare det, for et gourmetkjøkken er tuftet på de enkleste og reneste prinsippene. Og et av de finner vi rett her. Det viktigste er selvsagt kvaliteten på råvarene, men også at råvarene er av den kortreiste sorten. Så, for eksempel, hvis en stjernekokk skal ha en ost av typen Tom de Bourges, reiser han opp i Alpene, det tar ca. 1,5 time med bil, finner en bondegård han har hørt lager kjempegode oster, går ned i kjelleren, her vi er nå, finner frem til osten, og så sjekker han om at dette her er av den aller beste kvaliteten. Selvsagt smaker han, og det han finner da er om at denne osten er perfekt for hans restaurant. Ikke bare smaker lokale matvarer bedre, renere og mer. Det er også store miljøfordeler, som for eksempel mindre transport. Og ved lokal matvareproduksjon reduseres risken for smitte og sykdommer, og dermed trenger vi mindre tilsetningsstoffer. Hva er en kortreist mat? Vel, det er mat som er i nærområdet, det ligger jo i navnet. Og hva skal vi definere det som? Vel, la oss si 2 timer. Jeg har fått fra gode forhold at 2 timer fra Lyon kommer vi cirka til Bonn. En raske bil. Her er vi i Alpene. Vi har allerede sett Tom de Bourges, osten. Masse gode oster, fantastisk kjøtt og ost fra fjellene. Der har du alle de beste grønnsakene som kommer til det. Og så prikkene vi inn fra Bonn, Burgund, ned til Châteauneuf-du-Pape, som ligger rett ut forbi området. Så ligger det noen av de beste vinene du kan tenke deg. Så Lyon det måtte bli gourmet-hovedstaden. Men la oss snu litt da, og se på min hjemby, Skudeneshavn. Hva finner vi innenfor 2 timer der? Ok, det er litt dårligere veier på Vestlandet, så vi kommer ikke så langt. Men vi kommer i hvert fall opp til Bømlo. Lett å se at 75% er hav. Ergo, skal vi ha gourmetmat på Vestlandet, så må vi lage fisk. Så det vi må gjøre, det er å finne ut hvem er det som lager de lokale råvarene. Så ser vi vekk fra de konglomeratene. Men alle kan selvsagt ikke reise ut til bøndene selv hele tiden. Så da er det godt at det finnes flere markeder her i Lyon som selger gode, lokale produkter. Når man har sikret seg de beste råvarene, må man selvsagt kunne utnytte potensialet. Så nå skal vi møte en som driver en unik del av Lyons restaurantbransjer. Så dette er Yves. Han driver en av Lyons
mest berømte bouchon. Forklarer litt senere hva det er. Så. Ça, c'est le producteur. Oh, Voilà. So this is where you get your product for the restaurant? Voilà. Et c'est lui qui me fournit tout pour mon restaurant. Et c'est important parce qu'il sait ce que je veux, il sait les produits que je veux. Donc il me dit, bah tiens, ça, j'ai ça pour toi. Non, l'abricot, pas aujourd'hui, demain, ça sera meilleur et tout. Donc ça, c'est important d'avoir une relation comme ça avec le producteur. Mon bouchon représente la cuisine lyonnaise. Il faut avoir les produits lyonnais. Av Lyons over 1000 restauranter er det kun 17 som er sertifisert som ekte bouchon. Og dette er på mange måter gourmet-kjøkkenets vugge. En ugjørlig, folkelig, koselig restaurant som serverer lokal mat i verdensklasse. En gourmetrett vil jo se mye mindre ut enn denne her. Men du kunne gjerne lett brukt ingrediensene til dette. Kan du se liksom, Paul Bocuse og andre store mastersjefer hente inspirasjon herfra? Jeg vil garantere deg, de spiser her. Dette er altså en av restaurantene som har inspirert gourmetkjøkkenet, sånn som vi kjenner det i dag. Fellesnevneren er kortreist mat. De utnytter det de har rundt seg til det ytterste. Men hva så med pølser hjemme på Karmøy? Her har vi altså det som er på Karmøy og kaller for en kanuttapølse. Pølser den lager den lokale slakteren, brød er bak den lokale bakeren, og løken den steker de her hos Kanutta selv. Alle råvarene er kortreiste og lokale, og det er det som er essensen i gourmetkjøkkenet. Så jeg tror jeg har mange med meg når jeg sier at skal du ha gourmetmat på Karmøy, så må du ha deg en kanuttapølse. Da vil jeg ha matro.